Jeg forkjølet. Var du forkjølet? Du besøket forkjølet. Beklager, beklager. Var forkjølet. Hvordan kunne du? Hva kunne han gjøre? Hva kunne gjøre? Han. Jeg kunne ikke kunne. Stemningen var flott. Stemningen var flott. Mannen liker dressen. Stemningen i restauranten var fantastisk. De kunne komme. Går. Hvordan var stemningen? Det er på tide. Det. Tid. Dra. Det er på tide. Det. Spise. Hvor var du forrige? Hvor var du forrige helg? Er det på tide å er? Dra. Vi var hos foreldrene mine forrige helg. Jeg er forkjølet. Hvor var du forrige helg?